Dette er en video som er omtrent tilsvarende den forrige videoen, som handler om kosinus og invers kosinus, bare at her tar jeg for meg sinus. Jeg skal se at strukturen er veldig lik. Jeg kommer ikke til å gå så veldig i detalj som jeg gjorde i forrige video. Men jeg synes det er verdt å forklare det samme for sinusfunksjonen, for å se nøyaktig hva vi driver med når vi har formalisert sinus, og definert den på den måten som vi har gjort den ved hjelp av enhetssirkelen, og se hva invers sinus spesielt egentlig er, i alle fall når vi bruker kalkulatoren og regner ut en invers sinusverdi. Hva er det vi får da, og hva er det vi kan gjøre for å finne alle de andre vinklene som vi egentlig mangler når vi tar invers sinus? Så la meg starte med å tegne opp en enhetssirkel igjen. Det er jo en sirkel med radius 1. Vi har en første akse og en andre akse. Og når vi skal regne sinus til en vinkel, så er det jo avstanden langs andre aksen vi snakker om. Og nå må en begynne å bruke radianer, synes jeg. Så vi har vinkelen pi halve her. Skal vi se, det var kanskje litt liten skrift. Ta litt større. Pi halve. Vi har 0 radianer her. Vi har pi her borte. Vi har 3 pi halve. Og 2 pi hele veien rundt. Og la oss regne ut sinus. Hvis en snakker om sinus til 30 grader, så er jo 30 grader det er 90 delt på 3. Så det er en tredjedel av veien opp hit. Så det er jo pi halve delt på 3. Så 30 grader er det samme som 6, nei, som pi sjettedeler, hvis vi snakker om radianer. Jeg vet ikke om jeg klarer å treffe akkurat en tredjedel her, men la oss si at det er cirka her. Her er det da snakk om vinkelen pi sjettedeler. Husk også, det, på grunn av definisjonen av hva radianer er, så er det sånn at hvis radiusen er like 1, så er buelengden her opp hit, det er akkurat det samme som vinkelen i radianer. Så buelengden derfra opp dit er nøyaktig lik pi sjettedeler. Så det er den vinkelen her vi snakker om. Det er en sjettedel, eller en tredjedel av den første fjerdedelen av sirkelen. Og hvis vi da skal regne ut sinus til pi sjettedeler, hvilken verdi er det vi snakker om da? Jo, det er jo den verdien som vi treffer her. Vi går opp hit, treffer sirkelbuen, så går vi inn på y-aksen. Og det er avstanden fra origo opp til y-aksen. Dette her, det er sinus til pi sjettedeler. Så kan vi spørre kalkulatoren, og når en regner med radianer, så er det viktig å sette kalkulatoren i radianer. Du må inn og stille inn og velge radianer og ikke grader. Altså, på engelsk så er det jo da radians, kanskje, og degrees. Så du må sette noe på radians. Så vi prøver sinus til pi sjettedeler, og da sier kalkulatoren at den avstanden, det er nøyaktig en halv. Så den avstanden opp her, det blir en halv. Det vil si posisjonen her langs andre aksen er 0,5. Så hvis vi hadde fått noe her nede, så hadde det blitt negativt. Så jeg har minus 0,5 her. Ja, det ble veldig lite. Beklager hvis noen gang så skriver jeg liten skrift på, eller for liten skrift på de videoene. Hvis en da ser med litt lav oppløsning, så er det vanskelig å se hva som står. Eller hvis det her spilles av på et lerret, så er det vanskelig å lese når det er liten skrift. Så beklager det. Men husk bare å skru på HD-kvalitet på videoen, hvis du har anledning til det. Så, ja, nå skrev jeg minus, det er jo selvfølgelig pluss. Tenkte på minus, men det er jo pluss 0,5 der. Men hvis vi var interessert i å finne ut hvilke vinkler gjør sånn at når vi tar sinus til den vinkelen gir en halv, da har vi jo egentlig den vinkelen her borte, speilvinkelen her, og så den vinkelen her. Den som går helt rundt hit, og vi vet at siden vi har symmetri her, så er jo den vinkelen ned der, den er pi sjettedeler.
Og når vi går rundt en runde, eller en halv runde her, så har vi pi. Så den vinkelen her, speilvinkelen til pi sjettedeler, det må være pi minus pi sjettedeler. Og pi minus pi sjettedeler, det er jo, ja, hva blir det? Det blir jo 6 pi sjettedeler minus pi sjettedeler, som er lik 5 pi sjettedeler. Så det er denne vinkelen her, som er speilvinkelen til pi sjettedeler. Og det betyr at sinus til 5 pi sjettedeler, det skal jo bli en halv. For det treffer jo samme sted på andre aksen. Det kan vi sjekke med kalkulator. Skal gjøre det selv, bare for å være helt sikker. Ja, det fikk jeg sjekke, og det stemmer. Det blir en halv. Så hvis vi har en ligning der denne vinkelen er ukjent, og den ligningen ser sånn ut, så har vi jo egentlig løsningen her nå. Det er jo vinklene pi sjettedeler og 5 pi sjettedeler. Så for å løse denne ligningen her, så gjelder det å komme frem til de vinklene. Og det kan vi gjøre med invers sinus. For å løse ligningen så skriver vi, jeg kan godt føre det sånn, sinus invers til sinus til V, det er invers sinus til en halv. Vi tar invers sinusfunksjonen på begge sider av likhetstegnet. Vi tar invers sinus til sinus, så opphever de hverandre, står vi igjen med V, og så sier kalkulatoren svaret pi sjettedeler. Det er ikke sikkert du får svaret pi sjettedeler av din kalkulator. Kanskje du får et desimaltall, pi delt på 6. Men du får det ene svaret. Og så må man da finne ut av den andre løsningen selv. Og det som vi har fått her nå, hvis vi sammenligner med den forrige videoen, er at denne løsningen vi får fra kalkulatoren kalles prinsipalvinkelen. Eller prinsipalverdien. Dette er prinsipalverdien, og så har vi en speilvinkel, som er, ja, her ser vi at vi får pi minus prinsipalvinkelen, det blir den speilvinkelen vi fikk her, og det er sånn generelt. Det er pi minus V0, som er speilvinkelen, når vi får også den ene løsningen til invers sinus. Så jeg kan la meg skrive det her. Skal vi se. Det er pi minus V0. Og ja, vi kan også teste eller vise hvordan det er her nede. Hvis vi for eksempel hadde hatt invers sinus til minus 0,8. Skal vi se på det. Så vi har minus 0,8. La oss si at vi skal løse ligningen. Sinus til V er lik minus 0,8. Og tar vi invers sinus på begge sider, da får vi V lik invers sinus til minus 0,8. Og da må jeg sjekke hva gir kalkulatoren da. Da sier kalkulatoren at den vinkelen det jeg snakker om nå, det er vinkelen minus 0,93 i radianer. Nå er vi kanskje litt uvant med radianer, det er vanskelig å vite hvilken retning det er, men det er jo en negativ vinkel, så det er jo egentlig den vinkelen som kommer ned her. Ned hit, og den vinkelen er minus 0,93. La meg prøve å skrive litt større. Minus 0,93. Det er den ene vinkelen vi får fra kalkulatoren, prinsipalvinkelen. Men vi har jo en speilvinkel. Vi har en annen vinkel som også treffer minus 0,8 på andre aksen. Og den har vi jo her henne. Så vi tegner en sånn symmetrisk vinkel her. Så sier den speilvinkelsformelen at den vinkelen vi har som kommer hele veien rundt hit. Ja, hvordan blir det da? La oss bare prøve å regne ut. Vi har speilvinkel.
Vi kan godt skrive V0 her, og så har vi speilvinkelen pi minus V0. Det blir pi minus minus 0,93, så det blir pluss 0,93. Og pi er 3,14, og 3,14 pluss 0,93, det er 4,07. Vinkelen 4,07. Og ja, igjen så er det vanskelig å vite litt med radianer, jeg ikke vant til det. Men husk på at 2 pi er det samme som 6,28. Og 4,07, det er da, ja, så pi er jo da lik 3,14, så det må være større enn 3,14. Så det er rett og slett den vinkelen, ja, den begynner å bli gått tom for rom her. La meg bruke en annen farge. Den vinkelen vi fant nå ved hjelp av speilvinkelsformelen, det er den vinkelen som kommer ned sånn. Det var pi minus prinsipalvinkelen, og det var vinkelen 4,07. Så hvis vi er interessert i å skrive de to vinklene som vinkler i første runde, eller i første omløp, så kan vi rett og slett bare ta denne negative vinkelen og legge til 2 pi. Da i stedet for å få den negative vinkelen her, så får vi, skal vi se, skal jeg prøve å bruke en annen farge igjen, da får vi jo den vinkelen som kommer hele veien rundt sånn. Det er en vinkel som peker i samme retning, men vi har uttrykt den som et positivt tall, også i tallmengden 0 til 2 pi, i stedet for et negativt tall. Og da er det jo snakk om vinkelen minus 0,93 pluss 2 pi, og det blir 5,35. Da får vi begge vinklene i første omløp. Og sånn som kalkulatoren gir oss, den gir oss da den såkalte prinsipalvinkelen, og det er fint å tegne inn hvilket område det er, den prinsipalvinkelen fra kalkulatoren, hvor den er, invers sinus, det er til høyre for andre aksen her. Så la meg prøve å tegne inn det. Så den kommer her, prinsipalvinkelen, fra egentlig minus pi halve til pi halve. Det er tallmengden til prinsipalvinkelen til invers sinus. Og speilvinkelen, den kommer da på speilbildet til prinsipalvinkelen gjennom y-aksen, eller gjennom andre aksen. Så der har vi den speilvinkelen. Det er pi minus prinsipalvinkelen. Så la meg prøve å skrive litt oppsummering på det vi har vist her. Få formalisert litt. Så når man tar sinus til en vinkel som kan være fra minus uendelig til pluss uendelig, den kan være kjempestor vinkel, vinkelen 7 millioner, kjempemange ganger rundt, den veien blir det da. Det blir en eller annen posisjon langs andre aksen, som ligger fra minus 1 til 1. Og det betyr at når vi tar invers sinus for å gå fra en posisjon til en vinkel, så blir det sånn som det her. At vi tar invers sinus til en eller annen posisjon langs andre aksen fra minus 1 til 1, og får en vinkel. Men den vinkelen vi får nå fra kalkulatoren, den ligger i intervallet fra minus pi halve til pi halve. Den ligger ikke i intervallet fra, altså vi får ikke uendelig mange vinkler fra i det store området her. Så vi har fra minus pi halve til pi halve. Vi har ikke uendelig mange, vi får bare en vinkel, og den ligger i det intervallet her. Og det er den prinsipalvinkelen, som vi kan kalle for V0. Og speilvinkelen finner vi da i intervallet som ligger til venstre for andre aksen, fra pi halve til 3 pi halve, og har formelen pi minus V0. Så en oppsummering av det her, det som en faktisk får bruk for til slutt ved ligningsløsning med trigonometriske ligninger, det er dette her. Vi får prinsipalvinkelen fra kalkulatoren, vi må regne ut speilvinkelen selv, og i tillegg så får vi uendelig mange vinkler som vi kan skrive sånn som det her. Pluss to ganger et visst antall
Altså 2pi fremover eller bakover et visst antall ganger. K kan være pluss, eller positive og negative heltall, eller null. Da får vi alle de vinklene som er relevante for denne posisjonen langs andre aksen, som vi regner invers sinus til.